Håvard Åsheim, det ble blått og hvitt altså. Åssen er det? Ja, det føles veldig bra ut, så jeg er superfornøyd. Så veldig fin klubb jeg har kommet til, så ja, helt suverent. Du har vært med og trent litt med laget nå siden sommeren av. Hva er inntrykket ditt av Sarpsborg? For det første så syns jeg veldig mye fine folk som jobber her. Og så blitt tatt godt imot, og alt er på stell. Og masse gode spillere, så det er vel egentlig det som har vært inntrykket. Du har vært med og trent, som sagt. Du trener jo fast med A-gruppa her nå. En del av A-troppen. Hva er ambisjonen din for høstsesongen? Som for min egen del så har jeg sto uten klubb nå på vårsesongen. Så det er jo det å komme seg inn i en kamptropp som er målsettingen. Og så komme i skikkelig god fotballform. Og ja. Kjøre på, egentlig. Kommer noen kamp her, to kamper før det, men vi må jo bare touche innom det. Du kommer fra FFK. Det er en kamp om ja, 2 uker og en dag. Hvordan blir det? Det blir nok litt spesielt. Det gjør det. Jeg har ikke rukket å tenke så mye på det da, men ja, det blir jo rart. Det er jo et sted jeg har vært lenge, så selvfølgelig blir det litt rart. Men det blir moro, da. Vi er i hvert fall veldig glad, Håvard, for at du nå er i blåhvitt drakt. Og tusen takk.